hvorfor homofile gidder å gifte seg i den norske kirke eller et eller annet sånt da. Husker ikke om det var korrekt igjen for deg. Sånn. Jeg har jo sagt det samme i podcasten her flere, bare sånn der, altså, hvis jeg hadde vært homofil, det siste stedet jeg, liksom, jeg hadde lyst til å befinne meg i, så er det jo i en moské, og nest sist i en kirke, liksom, to steder hvor jeg virkelig ikke er velkommen. Ja. Altså, jeg skjønner ikke, og det ble jo så jævlig mye rage rundt det greiene der etter at du sa det. Ja, det ble mye, veldig mye oppstyr, men jeg så at veldig mange var enige med meg, så jeg var veldig fornøyd, egentlig. Og det, ja, men liksom, det var det jo også. Men det var jo sånn der, første responsen var jo også sånn ganske eksplosiv, for det er, sånn der, det er litt tilbake det vi snakket om i sted, at det er sånn, hvor mange er det som faktisk, og det tror jeg så er sånn der, nå kjenner kanskje ikke du, eller kanskje du kjenner på det bedre enn noen andre, men det er sånn, jeg merker jo at folk snakker veldig mye om deg etter farmen, i og etter farmen, og så har jeg tenkt sånn bare, ja, hva er det bunner i det her? Og så tenkte jeg sånn, er det rett og slett bare for at det er en uanstrengt ung mann som bare sier det rett ut som det er veldig klisjé å si, men som sier det som det er, og det er en gjennomtenkt tanke på at som ikke er besuddlet, det er ikke noe gromsete vann. Og så er det bare sånn, folk blir rett og slett sjokka, og det sier litt om tiden vi lever i, at folk blir sjokka av at noen faktisk tør da, og bare si ting rett ut, som de faktisk står for og mener, og som de kanskje selv også mener, men som de aldri har turt å artikulere, eller altså, at de føler det som en slags befriende, bare sånn, jøss, det er faktisk mulig å si det. Det er egentlig sånn veldig sterkt dramatisk bilde, alle går rundt og tenker på noe, men ingen tør å si det. Det er jo det som er blitt brukt i H.C. Andersens kongen med de nø, altså, hva var det? Keisernes klær. Ja. Alle går rundt og vet noe, men ingen tør å si det. Det er jo sånn dramatisk liksom. Har du sett en svensk film som heter Så som i himmelen? Det er litt sånn koselig svensk, du vet, nesten alle svenske filmene handler om det, at en fyr kommer ut på landsbygden, og på landsbygden er de helt gærne. Men der er det et sånt øyeblikk hvor hun ene sier at ja, men denne mannen, han slår henne, jo alle vet jo at han slår henne, men ingen sier noe. Og sånn er det jo veldig ofte, og det går jo tilbake på konformitet, ikke sant? Det er det whistleblower-syndromet som vi var inne på i sted nesten nå, det kan jo touche innom det også. Og det å skille seg til å tørre å ta et... Og det tror jeg du har rett i, at der har ikke jeg noen særlig filtre. Altså jeg opplever stort sett at hvis du sier ting, så er det ikke alt, så går det greit. Men det er sånn, en ting å bare slenge ut og provosere, det er jo ikke det du gjør heller, for du har jo et gjennomtenkt resonemang bak der også, og så blir folk sånn overrasket, de blir sånn nesten perpleks, bare sånn, just... Var det gjennomtenkt det her også? Ja. For de vet ikke hva de skal si, og men da bruker de sjokkeffekten bare sånn, du kan ikke si det, du kan ikke si det. Øde, du vet hva du sa nå, ikke sant? Så bruker de sånn skam. Jo, men altså, jeg tror grunnen til at de blir sjokkert er at problemet, det som er rett å si, det politisk korrekte, det har jo en sånn overbygning, at dette her er liksom, det er etisk standard. Dette skal du si, dette skal du ikke si. De behøver ikke ha noen argumenter, og stort sett så er ikke folk veldig flinke til å resonere. Så hvis du kommer inn fra den andre siden, så er du jo vant til at det er en tullebok. Altså det blir jo litt som når man intervjuer Trump-supporter i USA, ikke sant? Selvfølgelig er majoriteten av hans supporter idioter. Majoriteten som supporter den andre sine er også idioter. Folk flest er idioter. Men så kommer det en fyr som er på motsatt side av konsensus, og han kan argumentere for seg, og det er veldig unormalt. En ting til også er jo at, la oss si at du står på andre siden, altså du står på den riktige siden da, eller hermetegn av konsensuset, og så hører du det, så da er du også automatisk nødt til å reagere på det, for å ikke, for det verste er jo som å være sånn guilty by association. Eller, og så på en måte neste verste, er å være sånn agnostisk til det. Jeg liker jo å være agnostisk til det. Jeg liker jo å kaste meg over en mening og bare sånn, jeg elsker det. Jeg er helt enig. Jeg var sånn, ok, la meg tenke litt på det der. La meg suge litt. Jeg må tenke meg om hva jeg synes om det. Det er liksom det neste verste. Og så er det sånn bare, men det er akkurat som denne, på en måte, hvis du står på konsensus-siden, så er det sånn, da må du reagere tilsvarende på at vise at du er totalt uenig. Du tar avstand umiddelbart. Uten å ha tenkt over, liksom, høre etter resonemanget ditt, eller hva du har tenkt gjennom. Bare, det du sier nå er jo helt galskap. Du hører hva du sier nå, Øde. Det blir sånn der... Det sier veldig mye om hvor redde folk er, og hva slags samfunn vi egentlig lever i. At vi lever i et samfunn hvor alle blir tatt vare på, og sånn, men folk er jo livredde.
For hvis de ikke reagerer på den måten her, så kan det jo oppleves som at da de litt enige med deg, eller altså enige i det som har blitt sagt i forkant, og da det jo, det jo kjempeille. Nei, folk livredde, og det ligger i oss, og det virker jo litt sånn som den pandemien som kommet, hvor folk, jeg trodde ikke det ville være mulig, at folk så velvillig gikk rundt med masker. Altså uavhengig om det, altså det helt sånn, hvorvidt det rett eller galt, dette hinsides rett og galt. Jeg trodde ikke det ville være i stand til å få folk, altså liberale, moderne nordmenn, til å gå rundt med masker. Mm. Men det gikk. Jeg har jo tenkt litt rundt det der og lurer på om det, det handler litt om også forklaringsbyrde. Det der frykten av å møte en person som da er helt 100% gjennomtenkt rundt sitt maskevalg, da, og som ser deg i øynene. Der det måtte være bare sånn, hvorfor går du ikke med maske? Du vet at du burde gått med maske. Da får du automatisk en enorm forklaringsbyrde som da kan vare i 20-25 minutter. Det klarer ikke jeg å se. Og den orker ikke folk å ta stilling til. Og det letteste, ta på maske, slippe den forklaringsbyrden. Ja. Og det er jo, jeg tror ikke folk har så veldig sterke følelser rundt det, men så lenge du kan bare gå gjennom dagen din og slippe den byrden av å måtte bli stilt til veggs av at du kanskje burde gjort det konsensus gjør, eller som det offentlige mener at du burde gjøre, så er det fuck it. Tror jeg da. Der har jeg en fordel av meg, eller kanskje en mangel på fornøyelse ved å kunne gjøre det, at det er ingen som krever at jeg tar på meg maske. De har sett meg masse på skjermen i det siste, og de... Har ikke noen maske på farmen? Nei, det er ikke det, men de tør ikke si noe. De føler liksom at jeg har sett han der. Men jeg skulle egentlig veldig ønske at det ikke var tilfelle, at jeg kunne bare, ikke sant, si at nei, jeg går ikke med maske.